Hva er det du sa for noe? Jenniking? Hei og velkommen til Time for Challenge. I dag så skal vi gjøre ulike challenges, og vi er allerede delt inn i to forskjellige lag. Og det er godbitene og Dream Team. Så da er det tid for den første challengen, og det er 7-second challenge. Så da gjør du stein, saks, papir for å se hvem som skal starte. Og den første challengen du skal gjøre er å slå hjul. Klar, ferdig, gå! Ok, Sunniva, da er det din tur, og det du skal gjøre er å hoppe 10 ganger på 7 sekunder. Klar, ferdig, gå! Nei, åh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ok, Tina, da er det din tur igjen. Nevn 5 hunderaser. Klar, ferdig, gå! Bernard, Yorkshire Terrier, Labrador, Pomeranian, Chihuahua! Ja, jeg tror det er du skal nevne 7 hovedstader. Klar, ferdig, gå! Oslo, Stockholm, København, Washington DC og Berlin! Ok, Tina, er du klar? Ready. Nevn 5 Justin Bieber-låter. Klar for å gå. Baby, down to your favorite girl. Oh, I want this lonely girl. One time. Stopp! Det er ok, ta tiden. Siste sjanse. Du skal nevne 5 norske gutte-youtubere. Klar, ferdig, gå! Truls, Kosmogris, Kattekryp, Joakim og Jule Kim! Hæ? Kim Køste. Hva er det du sa for noe? Jenniking? Ok, woo! Neste challenge, som er Name That YouTuber. Så lag, ta fram en ny deltaker fra hvert lag. Ok, deltakere, kom fram. Ok, er dere klare da? Da starter vi bare. Today I have some very exciting news. Riktig! Hei! Hva skjer da? Vi skal ut og handle til Dennis! Riktig! Riktig! Ok. Hey guys, I hope you're doing awesome, of course. Here's another video in the Coca-Cola sponsored campaign, Choose Happiness. Songs that make me happy and that I hope make you happy as well. Today, Kiss the Blue Moon. Pelle K! Riktig! Det neste, er dere klare nå? Godt nyttår! Velkommen tilbake til årets første video! Selina og Agnes! Ja! Jeg skjønte ikke en sånn. Hvordan kunne det ta så lang tid? Ok, hendene ned langs siden. Ok, siste nå. This week's video is pretty stupid. Not as stupid as last. Det var dessverre feil. Det riktige svaret er Jenna Marbles, og poenget går da heller til Dream Team. Så det vil si at Dream Team også leder hittil, og nå er det tid for den siste challengen, som er Cotton Ball Challenge. Ok, deltakere, kom fram. Ok, så først så tar dere på dere bind for øynene. Og så tar dere brettet på hodet, og så holder dere skjeen i hånden deres. Ok, klar, ferdig, gå! Det er lurt å ha skjeen riktig vei. Ikke mis brettet, da taper dere. Sånn, høyre opp, høyre opp. Heldig som en tråd skjeen. Ja, bra, bra, bra. Sånn, ja. Jeg kan le i bakgrunnen, ikke sant? Selvfølgelig. Du styrer i tiden også, ikke sant? Kan vi si noe? Kom igjen!
Nå er det riktig. Nå er det riktig. Nå er det riktig. Kan de bruke hendene for å hjelpe til med kjeen, liksom? Og tiden er ute, og her ble det dessverre ingen poeng, men det gjør fortsatt at Dream Team har vunnet og er videre i finalen. Woo!